disse igjen. Det tredje gang nakken skal vise seg frem. Spenn mot den nå. Tilbake igjen. Ja, det viktig å være på rett plass og plukke opp sånne tilfeldigheter som oppstår i feltet, og den med venstrebein der jo veldig godt satt, da. Så veldig gøy fasad å få en scoring, og ja, det 2-0, og det vel ikke mer enn rett og rimelig at vi leder med såpass Thank you.